dagboka til familien Johansen. Vi vil bare vise dere hva vi egentlig holder på med sånn på fritida. Ja, når ikke vi har fri, for å si det sånn. Ja, hallo. Det er Skinny Dave her. Vi prøver å leve etter det gammeldagse. Uten strøm og uten motoriserte ting. Og hva pokker er dette her for noe? Øy! Ola! Ja? Jeg sa at vi lever etter vi gamle. Og det her er jo motorisert. Nei, den er ikke motorisert. Han er elektrisk. Elektrisk. Og henne er det der skal nå henne? Vi skal ned på biltilsynet for å forsikre denne mopeden. Forsikre den? Ja, men det er jo kun i nødstilfelle vi kjører på den. Hva? Ikke sant, vi skal ned og forsikre den? Jo, vi skal på kino, vi. På kino? Nei. Det er jo synd å gå på kino. Ja, bare i nødstilfeller. Ja. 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 Vi hadde jo ikke noe å gjøre i dag, siden det var jo ikke noe fest. Hvorfor er du på de der, Junior? Hva sier du for noe? Han er redd for høye lyder. Ja, men det er for kose dere, da. Ja, kom, skal du sitte på? Jeg har kjørt den her 1000 ganger. Og det får man bare ikke i gang, det er problemet. Ja! Hva pokker? Hvordan gikk det med det? Junior, hvordan gikk det med det? Jeg tror det går bra. Junior, vi ses hjemme. Er det greit, Junior? Junior, hvordan gikk det med det? Hæ? Jo. Ola! Ja? Denne skal bli god! Ja, du, nå skal jeg bare vise hvordan det ser ut hjemme hos oss Eivisher. Som du ser, så har vi litt sånn gamle ting også. Sitter vel pappa og brødrene mine, de sitter seg vel og koser seg med noe broderi eller noe sånt. Ja, nå ser jeg det, Bingo! Ole! Hæ? Nei, men pappa! Gjem deg nede! Hva for noe? Jeg har ikke gjort noe. Du, hva er det for noe? Nei, det er et bilde som hun Olga maler. Det er ikke sånn der i fjernsynsapparatet. Nei.